Riktig god mandag. Vi skal titte på kveldens V65-spill på Leangen Travbane, og vi begynner i den andre avdelingen med det som blir ditt holdepunkt og mange andres holdepunkt i dag, Espen. Ja, det blir jo det. Nummer 6, Pavasokken, har et veldig fint løp her. Skal hente noen meter dog, men det er ikke så mange hester i feltet, og var jo kanongod da, i kriteriet og blir tredje. Så det var et veldig bra løp. Det ble galopp i Biri-opptetningsløp sist. Det er galoppen imot, men her tror jeg Mjøen har full kontroll, for han, på kapasitet så er hesten bare best. Og han trenger bare å holde hesten i trav, så er det snakk om en veldig god sjans. 80% ser vi faktisk på nummer 6, Pavesokken, i V65-2. Vi skal by på et par utgangshester også. Vi går til den femte avdelingen, og nummer 5, Tusten av Svarten, som har imponert nå til overlegen seier gang på gang. Men oppgaven i dag, hvordan ser du på den? Jo, den er jo veldig god, så det blir en utgang på nummer 5, Tusten av Svarten, i hesteeierkanal. Det er jo gjevt for disse kuskene og eierne å vinne dette løpet. Tusen av Svarten, som har vært stabil så det holder de siste tre løpet, og vunnet veldig enkelt. Så gikk jo 27 sist, og det er klart at da skal jo de, sånn som 13 Alma Prins, må jo gå voldsomt fort da, for å hente Tusen av Svarten, og må være helt på topp. Det er nok en galopp muligens for Tusen av Svarten som kan felle han. Så, men en utgangshest, for det er noen gode hester bak her. Du har 13 Alma Prins der nevnt, du har 8 Vestpolodien som er bra, du har 6 Haffelbis. Det er noen gode hester bak, så det blir en utgangshest. Ja, spennende løp dette her som du er innom da, med veldig mange gode hester som jager bakfra mot Tusen av Svarten, som har vært overlegen nå i sine siste starter. Hvis ikke Tusen av Svarten vinner, så må nummer 2 Let Me Go vinne V65-1. Ja, 11 Kliksnøløp er jo strøket i den første avdelingen, og da er det jo to hester som skiller litt ut. To Let Me Go og 10 Casartelli. Casartelli som står i bakspor, to Let Me Go som står da bedre til og har vært god. Jeg tror det er snakk om en veldig god sjanse, i og med at da 10 Casartelli havner bak til å begynne med, og da må eventuelt gå utvendig for nummer 2 Let Me Go. Så en av to utganger, Let Me Go eller hesten til Brekken i femte Tusen av Svarten. Ja. Bra, V65-3 skal vi innom da, og nummer 10, Down and Dirty. Hvorfor tror du dette kan være en vinner i dag? Jeg har jo møtt helt andre hester enn hesten møter nå, står perfekt inne i grunnlaget her, og det er nesten sånn at jeg kunne ha lyst til å kalle hesten en sjansebanker også. Det er et annet valg i spillet, nummer 10, Down and Dirty. Avslutter jo her mot mange av de som skal ut til hesteeierkanna for varmblodshestene her nå sist med Blekkan, og har jo møtt Best Buy Arsenal, slått Pantani og så videre, så dette er en, tror jeg faktisk er et godt spill. Får vi se hvordan prosentene til slutt. 22% er et annet valg, det er jo 28 snaut da på nummer 1 RMG Red Red Rhyme som står 40 meter foran, men det kan være en sjanse å ta med Down and Dirty i tredje. Ja, spesielt, nei, spennende det, med en mulig banker da, på et annet valg i V65-3. Du kan jo ta noen ord om finalen også, V65-2 er det vel vi ikke har vært innom, men du tok jo litt om finalen her da, med bra hester i finalen. The Last Ticket er det vel som er mest spilt. Ja da, det er hesteeierkanna for varmblodshestene, og det er jo en del strykninger her. 3, 4, 5 og 6 er strøket, 7 Jasmine BR kjører seg vel fort tidlig fram, tenker jeg, og skal overta, men så kommer disse bak her da. Vi så jo klippet av hestene i sted med Best Buy Arsenal, og en strålende avslutning av Kvåles Ruin. Du har det Last Ticket som vant sist. Så her er det en 3, 4, 5 hester som kan komme i finalen, og så er det V65-4 da, som heller ikke har pratet om, hvor da Fem Yatzy er vel favoritt der. 6 Allsaker Tyra, den har vært god nå til 2 seier i Østersund, og så er en luring på strek der nå med en Helin Rappa som vant på sprint i Østersund sist og kan lede en god stund. Nå er det 2-1-40, men Vestberg kan faktisk overraske litt her. Ja, en spennende omgang venter på Leangen i kveld i hvert fall. Husk å levere bongene innen klokken 18:55. Lykke til med spillet.